Hei, kjekt å se deg. Velkommen tilbake til julekalender i dag. Skal vi se, siste gang så pratet vi om de tre vise menn. Og nå skal vi lese om en oase. Hva er det for noe? Der har vi en oase. Vil du være med og høre? Medan vegen til Betlehem stadig strakte seg foran deg, kjente Maria at gutten rørte seg i magen henne. Hun bad om at han måtte være trygg når eselet bar hun over strekninga av sand og stein. Så tyste hun var, om hun bare kunne ta en lang, leskende slurk. Men Maria visste at vannet måtte være. Derfor kunne hun ikke tillate seg mer enn et lite nyp om gangen. «Vær ikke engstelig, Maria», sa Josef. «Gud passer på oss. Han vil gi oss det vi trenger.» Til slutt ble trua deres belønnet. «Sjå!» ropte Josef. «En oase!» En liten kulp blinket foran deg. Josef førte Maria til det kjølige vattnet. Der badet de og slukket tørsten. Maria og Josef sa en takkebønn for denne forfriskende gava, og eselet skrøt lykkelig medan det plasket i vattnet. Maria og Josef kvilte i skogen av palmetrærne og falt fort i søvn. Da er det på tide at vi tar velsigninga. Vi følger hendene sånn, og så sier vi: Velsign oss, Gud Fader, velsign oss, Guds Sønn, velsign oss, Gud, du heilage Ande. Amen. I navnet av Faderen, Sønnen og den heilage Ande.